Velkommen tilbake til ny vlogg. Lenge siden sist. Måtte ta oktober for å bare prøve å komme tilbake igjen i liksom synk. Og det er jeg nå, føler jeg. Så nå er jeg tilbake på samling. Har ikke vært på samling med de andre jentene nå i september og oktober. Så etterlengtet... Vi vant å snakke inn i kameraen. Etterlengtet samling med de andre jentene. Vi har kommet oss til Beitostølen. Skuffende lite snø her, med tanke på at det var jo, det er jo helt vilt mye snø i Oslo akkurat nå. Men brødløper, og vi har hatt intervaller, og nå er det litt ghetto-gym-styrke og sykling på gang. Og så skal du få lov til å være med på denne uka her på samling. Så får vi se hva den blir på. Kan jo fort bare bli liksom trening og avslapping og spising og strikking, eller hekling, eller hva vi driver med. Men det får vi se på. Alt kan skje! Jeg ser jo på en måte at det er litt sånn prosjekter på gang her. Denne her er jo min hekle... Ja, enda ikke festet den tråden der. Ragnhild hekler seg en liten veske. Jeg hekler... Ok, nå ser det ut som en maursluker. Men det blir en elefant etter hvert. Bare vent. Ragnhild, genser. Her har vi fått litt... Neste har litt fint lys. Men. Så her skal vi se... Den har årets vinterjakker. Den er veldig fin. Dette her er liksom race-jakken. Så finnes det noen tykkere. Den er ganske tynn. Så finnes det noen tykkere modeller også. Så vi er veldig heldige. Og i alt dette bråket som har vært i det siste, så føler vi oss veldig takknemlige. Som er på en måte i Kystforbundet med vårt søte, lille, nydelige forbund. Som for alle hittil er gode venner. Og det er jo veldig deilig. Og hyggeligst når alle er gode venner. Synes jeg. For et klasse styrkerom. Ja, så gøy det her. Fjorårets nyinnkjøp. Det er bra sykler, ass. Det er de beste. Tror du det er første gang du bruker? Åh, kjenner du at du har piggebein her, du? Det blir ikke siste gang. Oi, oi, oi. Racket er alltid med. Det er at det var mitt innspill å kjøpe det racket der. Seriøst? Og alle var sånn, det er en elendig idé. Det var covid. Jeg har brukt den på hver eneste samling år, da. Altså, det har blitt brukt så mye, hver eneste uke på World Cup. Seriøst? Ja, ja. Den er, jeg er alltid sånn inne i Østersund og sånn. Inne i ledkrysset vandrehjem. Så er den der. For da har du liksom hengelse og sånne mulighet. Det er ikke jeg, alle. Åja. Oh, ja, det er ikke sånn at jeg henger der på rommet, liksom. Nei, men sånn så henger man slinger, og folk tar litt hang-ups og tøyer litt. Det er liksom en sånn hang-out-spot, da. Jeg plager alltid på at denne utstyrsbilen er så tung, ja. Tung. Ja, er det rart? Det er 100 kilo vekt igjen. Jeg fader, har du utrent rumpen det siste, eller? Er det kamel eller er det dromedar som er igjen? Dromedar. Men nå ser det ut som... Nå ser det ut som twerke. Kan du dele de to? Og ta de litt ned, kanskje? Ja! Det går! Jeg var ikke så tidlig, så jeg tenkte da er det bare å gå ned og se. Kokken er sikkert kokken. Så da, går det. Gå på døren. Morgen. Morgen, Ingrid. Åh, her var det folk som har våknet, ja. Hørste at jeg kom litt tidlig. Ok. Delivery. Hei, tjur. God morgen, Ingrid. Jeg trodde jeg var litt tidlig, men... Nei, men alt er klart. Det begynner nærmest, jeg. Hvordan er det med eggen i dag?
Jeg tror vi er på smilende, fine, akkurat sånn du liker det. Oi, oi, oi. Jeg blir alltid dobbelt pusset tennene, for jeg bruker liksom den elektriske. Så man egentlig bare skal gjøre sånn her med, sånn. Sakte. Og så ser jeg vanlig etterpå. Den bussen her, ikke approved. Philips. Ok, mens jeg er på vei til trening i dag, så kan vi kanskje ta en liten sånn recap over... det er litt kratt. Alt som har skjedd siden sist vlogg, har jo filmet litt små videoer, så... kan jo være noen der, jeg har ikke sett i kamerarullen enda, men vi satser på at det er noe. Dette er bra. Hva tenker du da? Fint. Er det en smør av gulrøtt? Ny dag. Nye muligheter. Her, denne. Disse. Og alle de andre fargene. Kommer på salg utenfor Norge. Nå. Jeg vet ikke, men jeg ser ut som en førsteklassing. Når jeg er oppe på ski. Dobbel hals. Altid på. Og... jeg orker ikke fylle noe på høkta, fordi det var liksom så innmari mye snøvær, ser jeg her nå. Er litt overgang. Og jeg klagde jo liksom litt på at det var på en måte ikke så veldig vinterlig, men nå ble det veldig vinterlig, så nå skal jeg ikke klage. Så det liker jeg. Vi ønsker oss vinter. Tross alt. Ja, en vanlig dag på samling er jo da økt mat. Rett i håndarbeid! Så er det litt mat igjen, og så er det økt igjen. Og så er det mat igjen. Er det noe mer som skjer egentlig? Det er på en dag. Juni har tatt over, jeg har så veldig mye motlys her. Insta-storyen til kyrstoven i dag. Jobber iherdig. Jeg har snart brukt opp et helt batteri på mobilen allerede. Ja. Ragnhild har tatt opp veska sin til deg. Det blir bra da, Ragnhild. Ja, det blir bra. Sitter jeg med maurslukeren min. Sånn. Skal gå over og se på nå. Jeg har fått seg hale. Og nå skal den få på seg. Jeg trodde først den var mot feil vei. Ørene sine. Prøv å sette ørene her. Der. Ja, men det er jo på en måte en slags... kanskje jeg kan lage en snømann? Burde du lage en sånn med oransje? Ja. Ja! Du kan lage Olaf. Ja! Ok, det blir neste prosjekt. En gang så ble jeg spurt om sånn... pusser dere våpen selv? Fordi det må jo pusses av og til. Her er vi sluttstykket. På våpenet. Og nå er det snøt, så nå er jo våpenet vått. Og da må det på en måte luftes. Må pusses. Og det er mye som blir gjort for oss, men akkurat det pusser våpenet, det gjør vi selv. Jeg er jo ikke så veldig handy av meg, men jeg klarer å pusse et våpen. Det klarer jeg. Forresten, her er vi jo på en måte øyelappen min. Jeg har jo hatt et øye, eller liksom, jeg har hatt et rosa øye, jeg har hatt et blått øye. På en måte
skutt. Hva tenker vi? Skal vi putte på et øye i år også? På den siden så elsker jeg å ha et øye der. Men på den andre siden så føler jeg liksom at man må ha litt selvtillit for å ha et øye der, på en måte. At du må liksom være eye of the tiger, liksom. Men kanskje jeg bare må jobbe litt med den selvtilliten. At jeg må kjøre litt sånn fake it till you make it. Kanskje det øyet gjør at jeg får litt bedre selvtillit. Det er kanskje ikke så dumt. Så, nei, du får gi din mening på en, om det blir et øye på våpen i år. Og to, i så fall, hva slags øye blir. Nå har jeg jo fortsatt et nytt våpen. Så det må jo være noe som matcher til det, da. Det kan liksom ikke være et gult øye, på en måte. Nå drar jeg en sånn snor da, gjennom for å tørke våpenet. Og så pusser jeg det med en sånn stang etterpå. Sånn ordentlig da. Sjekk her da. Litt shit inni her i hvert fall. Ok. Hva skjer i dag, Ragnhild? I dag er testløp. Testløp, og det har ingenting å si, for det er liksom ikke noe sånn testløp, men begge bare... Nervøs, kjenner hjertebanken. Jeg bare, drakk jeg en kopp for mye kaffe? Kommer jeg til å få skjelven? Drikker jo kaffe alltid før alle har økter og alt gjennom hele treningssesongen. Og så plutselig i dag så bare, nei, den koppen med kaffe, den kunne jeg droppa. Det blir bra. Ser du hånden min riste litt? Ja, så det er bare å glede seg. Det er jo kjempeenkle forhold i dag. Kommer til å føles lett som en fjær ute i løypa. I liksom en halv meter nysnø, men det er veldig positivt at det er vinter. Så stay positive. Vet du hvilken blodtype du har? Nei. Jeg har så innmari lyst til å ha B+. Det er bra i Nei, men da kan man liksom si, sånn som den sangen. I live my life like my blood type. Be positive. Det er liksom målet mitt i livet, men jeg vet ikke hvordan man finner ut hvilken blodtype man har. Be positive. Så, jeg skal også lykke til. Ok, Ragnhild, hva skal vi si om dagen? Nei, nå har jeg akkurat snakket med Sverre, så nå er jeg positiv. Ja. Passer. I live my life like my blood type. Be positive. Nå har vi akkurat hatt pressetreff. Det er tre ting jeg har fått spørsmål om. Det ene er, Tiril og Martha har jo lagt opp. Så jeg sånn, det vet jeg. Det har jeg fått med meg. Men det er veldig bra at dere minner meg på det hele tiden. Nå er jo alt press på deg, spørsmålet. Det er egentlig ikke det. Men ok. Og så det andre var da Skiforbundet. Og det tredje, altså... Lukas Bråten og Jon Klæbo. Og det tredje var da... Fluorforbudet. Det var de tre tingene det var på agendaen i dag. Alle jeg svarte briljant på alle sammen. Grøt med gaffel. Helsehåndning. For fysisk og mental helse. Tenk om vi bare kan spise litt honning for mental helse. Det var så lett. Jeg vet det. Nei, nei. Ok, det var egentlig denne ukas vlogg, for nå har jeg kommet hjem igjen. Og det er jo borte bra hjemmebest. Jeg kjenner jo det at nå blir det jo et halvt år med reising straks, så det var litt digg å få noen dager hjemme før sesongåpningen, som er neste uke. Det kommer det selvfølgelig en ny vlogg fra. Det var litt uvant å vlogge igjen. Jeg følte jeg liksom aldri hadde gjort det før, men nå føler jeg at vi er tilbake. Og jeg tenkte jeg skulle avslutte vloggen, men så kom jeg på at... Det begynner å bli en liten stund siden nå, men en av de forrige vloggene så snakket jeg om denne trappa som vi skulle male. Og den er jo nå malt, så det må jeg bare vise. Aller først så tenkte jeg kanskje at hvis jeg har noen som er veldig gode på planter, så har jeg en del monstera planter både der og her, som ikke helt trives, og jeg vet ikke hvorfor, så please kom med tips. Men først så skal jeg vise frem trappa. Ok, her er gangen. Mangler en liten dørmatte der, men... Altså...
Det skal jo litt ting opp på veggen her etter hvert. Nå henger det bare liksom noen sånn tentative kart, men det skal liksom litt mer kart og div opp. Men se på denne trappa her nå. Altså, jeg tuller ikke når jeg sier at hver gang jeg ser trappa, så blir jeg så glad. Og så har vi fått nytt av gelender. Og se. Og her har vi da også dette her. Blir min pult. Her har vi en daybed på gang med litt sånn oppbevaring. Og litt oppbevaring. Masse fin eik. Her skal jeg få en kontorstol, sånn at jeg har mitt eget lille område til alt av jobb og symaskin og alt som er gøy. Og også for at jeg skal få litt mer kontroll på mitt rot, som ofte bare flyter rundt, da kan jeg heller ha det her. Nå våkner jeg hver dag, og så ser jeg trappa, og så blir jeg så glad. Fordi man blir jo lykkelig av den fargen her, liksom. Og så tenk å våkne hver dag, og så bare kan man gå ned her. Så veldig, veldig fornøyd. Nå sto jeg her med våpenet mitt også. Og tenkte på hva jeg har på meg nå. Litt sånn, tell me your favorite color without telling me your favorite color, liksom. Det er jo fort lyseblå. nei, men da skal vi gi oss. Eller, vet du hva? Jeg skal gjøre en ting til. Jeg er alene hjemme, Tryggvær i New York. Jeg kjeder meg helt utrolig mye. Jeg har vild dag, og jeg prøver å slappe mest mulig av. Og jeg er ikke så veldig glad i å bare ha en sånn kjedelig dag. Selv om jeg vet at det er akkurat det kroppen min og hodet mitt trenger nå. For å lade batteriene til sesongstarten, som er straks. Men av og til så får jeg spørsmål sånn... om jeg kan liksom vise frem typ hva man har i kjøleskapet da. Og det har jeg tenkt sånn, hvem er det som bryr seg om det? Men samtidig så er det litt gøy å se hva andre har i kjøleskapet. Og så kunne jeg jo på en måte ønske at jeg var en sånn Sunday Reset person, som folk har på Instagram, hvor de bare rydder i kjøleskapet hver søndag og har orden og alt der i bokser og sånne ting. Men det er jeg ikke, dessverre. Jeg har i hvert fall ikke blitt det enda, kanskje jeg blir det senere. Men nå som ikke Trygve var hjemme da, han hadde sikkert vært sånn, du burde rydde ikke litt i kjøleskapet først da, før du viser frem. Så kan jeg vise deg, fordi han vet ikke om det. Ok, så her har vi da kjøleskapet vårt. Her har vi liksom sånn svært uttrykkskap med mat, liksom. Men fokus på kjøleskapet. Her har vi det. Hva er det inne her? Her er det ikke så ryddig. Men vi har en del juice her nå. Og her har vi, sjekk denne potente saken her. Hjemmelaget surkål som mamma laget, som har stått og fermentert på benken i 2 uker eller noe sånt. Som er veldig oransje, det er fordi jeg gurker meg i. Så har vi litt av laks, som jeg skal ha til middag i dag, tenker jeg. Selv om det er veldig kjedelig å lage middag til kun én. Litt saueost fra Frankrike. Oster, fiskekaker selvfølgelig. Yoghurter. Og fransk pølse. Enda mer gut health, living cultures. Denne her er veldig god faktisk, sauerkraut. Og jeg mener også når jeg sier at den er veldig god, det er sånn, det er veldig godt liksom. Ja, litt oster igjen. Egg. Veldig mye smør og greier. Her i epler med kanel og ingefær. Som bare tok masse epler som egentlig hadde holdt på å gå ut på dato, så jeg fikk det veldig sånn superbillig på butikken. Skjærte bort det som var dårlig. Og så bare kokte det i bitte litt vann, sånn at det var liksom ikke tørt i bånd, før det begynte å slippe vann. Og så puttet opp i ingefær og masse sånne gode krydder. Veldig godt å ha på grøt. Vi har litt ingefær-shot, eple og bringebær-drikk eller noe sånt. Her har jeg prøvd å være systematisk og ha en boks, liksom. Det har ikke fungert så bra. Men alle mulige currier og greier og greier. Vi har nå geitost. Og her har vi noe sånn her, jeg har laget noe sånn her ghee. Som er når du tar og smelter smør, og så skiller på en måte fett, protein, greiene seg eller noe sånt nå. Og så bruker du bare det igjen da. Ja.
som du kan steke veldig varm mat i. Her har vi da Trygges favoritt, og min også faktisk, blodpudding, som jeg kjøper i Sverige, for den glutenfri. Og så har vi enorme mengder med miso-paste her da. Som man ikke bruker så veldig mye av gangen, så her har vi miso-paste for flere år. Men det går jo ikke ut på dato. Tran har vi. Diverse tran. Ok, litt mat da. Polarkaviar, den beste kaviaren. Og ja, enda litt mer shotter, eplesidereddik og litt melk. Full grønnsaksskuff. Som er purre. Hvor har man det i kjøleskapet? Liksom? Det passer jo aldri. Veldig mye sitron, som jeg har i sitron og ingefær, som jeg drikker på morgenen. Persimmon, beste frukten på den tiden av året. En dodgy, som er det beste jeg vet. En hodekål, som jeg må angripe. Og det stoppet videoen, men siste skuffen er da gulrøtter og poteter og litt brokkoli og greier. Så det var da skapet med det rare i. Så da ses vi neste uke på åpningsrennene på 27. Det ser godt ut.